Velkommen. Er du klar til å komme inn med blanke ark? Ja. Yes. Du, for jeg spør litt grann, det her må jeg bare se. Du er sånn som, hvis jeg hadde sett deg gå forbi meg på gangen, så hadde jeg tenkt, åh, fantastisk. Det er nesten en sånn frekkhet, og bare, jeg slenger i mine pigtails og flettene mine, og så går jeg, selv om jeg ikke 13 år gammel. Men det er noe, altså, jeg får en sånn fornemmelse at du kunne ha jobbet i barnehage, og det sier seg jo selv, i prinsipp så gjør du. Det er nesten, jeg jobber i radio, så det er nesten... Ja, nesten, ja. Og for at jeg skal forstå litt bedre, hverdagen din. Hva består den av? Den er hektisk. Den er hektisk? Ja, to små barn under 4. Ok. Så det blir ikke så veldig mye tid til dette for Nei. Å gå ut der. Nei. Det vil si at oppi her nå, dette her, alt det jeg ser her, det er din egen naturlige fall. Ja. Ja, så den har du ikke gjort noen ting med. Nei. Og det er ikke en crime, men farger du håret ditt hjemme? Ja. Ja. Ok, det var så klart. Nei, det skal vi ikke tenke på det hele tatt. Her er det mye også som fungerer. Nå har jeg vært hos frisøren på et helt år. Nei, og bare latt det vokse og vokse og vokse. Med hårfargen din, så må vi få bort mye av det gule. Så denne etterveksten den må tas. Så det jeg har lyst til å gjøre her, det er å gå inn og få ditt hår så icy blonde, som jeg bare kan få tilbake brynene dine, vippene dine, lære deg med å jevnt ta bort det røde, finne elementer. Både i styling og det andre. Så jeg har ingen sånn følelse på at vi skal snauklippe deg i det hele tatt. Jeg synes vi skal bare gå inn og forme det. Men her blir fargen veldig viktig. Så vi må få det så kaldt som bare mulig. Klarer jeg? Ja. Det er liksom ingen jeg kan snauklippe. Det som har vært så utrolig gøy i dag, det er at du kom her i dag, bokstavelig talt, med musefiletter. Jeg hang meg på disse musefilettene, fordi vet du, du har en sånn deilig energi, så jeg ville bevare noen av det lekende og det unge. Så du fikk da ganske sterke lepper, og det ble så riktig nå mot det kjølige håret. Du farget jo håret selv da du kom hit? Jeg gjorde det. Jeg skal kanskje slutte med det. Og det samme reflekteres og gjenspeiles i antrekket ditt. Du har faktisk fått en buksedress. Ja, det hadde jeg ikke trodd. Nei. Ja, jeg liker det. Jeg liker det veldig godt. Og jeg vil tro de hjemme setter stor pris på det i tillegg. Tror du kan leve med de røde leppene? Kanskje ikke hver dag på jobb, men oftere enn før. Ja. Så du tror når du skal på fest neste gang, hva kommer du til å ta med deg herfra? Jeg blir røde lepper. Helt klart. Og buksedressen? Kanskje, ja. I hvert fall under sterk vurdering. Ja. Hele kroppsspråket ditt under fotoshootet, nå når jeg skal snakke med deg, det er du tar hendene om, det har bare blitt deg. Men jeg ville ha den lekenheten som dette her representerer. Så jeg synes det er kjempekult. Ja.